Og da begynner hjernen min automatisk å gå på pikk, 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 pikk. Jeg hater når man ikke klarer å slutte å tenke på en ting, og så dukker det opp i hodet ditt om igjen og om igjen og om igjen. Det kan være litt vanskelig. Ta en tipp på dette her. 2-2-2. Mm. Universet. Mm. Angel number. Oh. Nei, jeg blir så spirituell. Hashtag spirituell. Jeg synes vi må dra og besøke en synsk igjen. Ja. Skjønner, jeg skulle ønske da, at sånne mennesker som var synske bare kunne komme bort til deg på gata bare sånn, du, jeg må fortelle noe. Hvorfor gjør ikke synske folk sånn? De har vel sagt at de ikke gjør det for... Jeg tror jeg har sett at Lili Bendris har sagt et eller annet, og hvorfor hun, liksom, at hun får opp ting med mennesker, men at hun ikke sier det. For, liksom, jeg vet jo, når jeg har vært på samme eventer som henne, så er jeg nesten litt sånn redd for å se på henne, for jeg er redd for at hun ser noe. Ja, men sånn. Vet du hva jeg er? Jeg er så redd hver gang jeg ser henne, for jeg ser hun jo sånn ofte på sånne ting og sånn. Mm. Og da er jeg så redd for at hun plutselig kan lese tanker, og da begynner hjernen min automatisk å gå på pikk, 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 og så er jeg så redd for at hun leser tankene mine, og så bare er det pikk, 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 pikk. Og det er ikke noe jeg tenker på ellers sånn sett. Men jeg blir... Man begynner jo å tenke på helt fucka ting når man tenker på at man ikke skal tenke på fucka ting. Jeg liker at det liksom Lili Bendris, og da blir det pikk. Ja, men... du bare, å, jeg ser Lili Bendris, pikk, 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 pikk. Ja, men jeg blir redd for at hun kan lese tanker, så tenker jeg sånn, å nei, nå må jeg tenke på noe som ikke hun kan lese, og da begynner hjernen automatisk å gå i sånn pikkbaner, ikke sant? Det er utrolig gøy. Jeg tror kanskje Martine Lunde er en av de første menneskene i verden som tenker, begynner å tvangstenke på pikk. Når hun ser Lili Bendris? Når hun ser Lili Bendris. Det er veldig gøy, vet du hva jeg kommer til å tenke når jeg ser Lili Bendris da? Ja. Pikk, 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 pikk.